President, SV har vært pådrivere under hele koronaperioden for å kunne gi bedre støtte til de som er rammet av nedstengingene, til reiselivet, restaurantene, kulturbedriftene, taxisjåførene, alle de små som ikke har fått god nok støtte. Og nå, president, er det viktig at man ikke river støtteordningene vekk for tidlig, slik at bedriftene står igjennom og folk kan få jobb igjen. Og da er det helt nødvendig å få på plass en del andre tiltak også. Det ene er desentralisert utdanning i distriktene. Det må vi ha nå sånn at vi får kvalifiserte arbeidstakere og de som må bytte jobb for det. Vi må ha på plass bredbånd i distriktene sånn at det fungerer rasjonelt. Og til slutt, vi må ha ny støtte til bedrifter eller til de som nå vil opp og stå. For mange har rensket seg helt nå, har ikke mer penger igjen. Og da er det en støtteordning som er notifisert i ESA, nemlig å gi direkte støtte til små bedrifter, til oppstart, markedsføring og investering, slik som SV har foreslått i Stortinget. Vil statsråden nå støtte dette forslaget? Statsråd Hofstad Helleland. President, regjeringen har allerede prioritert omstillingstilskudd til bedrifter og til kommuner, så jeg er helt enig at jeg er spesielt bekymret for den bransjen her, servering og overnatting reiseliv, fordi at det er mange kvinner, det er mange med lav utdannelse, og det er mange innvandrerbefolkningen som jobber der. Og dem er det vanskelig å finne seg en ny jobb for. Dem er vi nødt til å hjelpe, og det er nettopp derfor at regjeringen nå om kort tid legger frem en strategi for desentralisert utdanning. Nettopp for vi trenger å lære mer hele livet og få muligheten for disse til å omstille seg, til å gå over nye næringer eller nye bransjer. Og så er jeg da veldig glad for at et av få land i verden, Norge, nå har presentert et særdeles ambisiøst mål, nemlig at hele Norge, også distriktene og spredtbygde strøk, nå skal ha tilgang på høyhastighetsbånd. Innen 2025 så skal det være høyhastighetsbredbånddekning i hele Norge. Og det går vi i gang med nå, hvis Stortinget støtter det, som jeg håper på. Det vil bety mye for næringsutvikling og nye arbeidsplasser, særlig distriktene.